I dag veldig spesielt. Jeg skal sende ut en jente som jeg ordentlig har blitt glad I. Når det sagt, skal jeg ikke holde dere på pinnebenken lenger. Så da vil jeg høre med Hanne. Du blir med noen dager til? Absolutt. Veldig gjerne. Takk. Da det bare en plass igjen. Da jeg spør Ina. Ja, veldig gjerne. Ja. Går det bra? Det går bra? Ja. Det går veldig bra. Veldig greit. Det går så greit. Tusen takk for uka for og opplevelsene og alt. Det har vært kjempegøy.